Natt til fredag 3. januar ble den mektige iranske militærleiren Qasem Soleimani drept i et flyangrep. Disse bildene skal vise øyeblikket det skjedde ved den internasjonale flyplassen i Iraks hovedstad Bagdad. Pentagon bekrefter at det er USA som står bak angrepet, og at det ble gjennomført på ordre fra president Donald Trump. Minst 7 personer skal ha blitt drept, og flere Katyusha-raketter slo ned ved flyplassen. Irans øverste leder, Ayatollah Ali Khamenei, advarer om at en hard gjengjeldelse venter USA.